Denne sendingen sponset av Seagen. Velkommen til denne podcasten der vi skal oppsummere de viktigste nyhetene fra brystkreftkonferansen San Antonio Breast Cancer Symposium, forkortet SABCS, som gikk av stablen i San Antonio, Texas i USA i desember, rett før jul. Mitt navn Hans Andersen, og jeg redaktør i Heltalk, og jeg sitter sammen med Lars Broch-Nielsen. Du ny journalist i Heltalk. Velkommen skal du være. Tusen takk, veldig hyggelig å få være med i min første podcast her i Heltalk. Ja, det blir spennende. Vi skal sammen oppsummere de viktigste legemiddelnyhetene som ble presentert på denne, jeg vil si, verdens viktigste brystkreftkonferanse, altså rett før jul. Hans, du var jo til stede sammen med Heltalk og dekket denne kongressen. Fortell litt først, hvordan opplevde du å være på denne kongressen i San Antonio, Texas? Ja, jeg jo historisk interessert, så la meg aller først gi litt til å si at San Antonio jo en viktig by historisk i USA. Det i en av de byene som har skrevet seg inn i amerikansk historie i 1836, og det så vi tydelig tegn på, så klarte Texas å frigjøre seg fra Mexico. Med et veldig kjent slag som heter Los Alamos, og den lille festningen, hvis man kan kalle det, utposten som amerikanerne slåss fra, med Davy Crockett, som kanskje mange har hørt om, den finnes i dag, og kanskje den beste sammenligningen i norsk kontekst liksom Oscarsborg, hvor vi klarte å stoppe den tyske Blücher, så det liksom har skrevet seg inn i amerikansk historie, så det en viktig amerikansk by. Men det var også en viktig møteplass da i desember for verdens sentrale brystkreftleger. Cirka 5000 møtte hverandre der borte, og der ble de viktigste studiene i dette året innenfor legemiddel for dette området lagt fram. Og dere var jo der og snakket med både norske leger og forskere, men også spesielt internasjonale forskere som presenterte toppresultater på denne studien. Hva vil du si var de viktigste studiene og forskningsresultatene som du vil trekke fram fra SABCS? Jeg vil nok si at de aller største nyhetene, de dreide seg om det som kalles om antistoff-legemiddelkonjugater. Der kom det mange studier innenfor ulike typer brystkreftdiagnoser, og dette et veldig spennende nytt type legemiddel, relativt nytt i alle fall. Det et legemiddel som man kan kalle et målrettet legemiddel. Det i bunn og grunn et antistoff som da man har festet på molekyler med cellegift, så da finner dette antistoffet den kreften den skal angripe, og så når den har funnet kreften, så frigjøres disse antistoffene, altså disse cellegiftsmolekylene, direkte målrettet på kreften, i stedet for å gi cellegiften generelt via blodet, med alle de bivirkningene og ting som det medfører. Så det nok den viktigste delen av konferansen. Der kom det spesielt en nyhet om et legemiddel som burde være godt kjent i Norge, en HER2, som til behandling av HER2-positiv metastatisk brystkreft. Så der snakket vi med blant annet Sarah Hurwitz, som amerikansk professor, som la fram denne studien. Så ble det også lagt fram, vil jeg trekke fram, interessante studier innenfor behandling av trippelnegativ brystkreft. Også det med antistoff- og legemiddelkonjugater. Skal komme litt tilbake til dette. Og så må vi også nevne kjente og kjære, skal vi si, legemiddelgruppe som heter CDK4-6MR. Der kom det en veldig viktig studie med et legemiddel som heter Verzenio, som er godkjent og i bruk i Norge for førstelinjebehandling for hormonfølsom metastatisk brystkreft. Men her kom det altså data på det som heter adjuvantbehandling, altså hvor dette legemiddelet ble gitt rett etter operasjon på kvinner da, som har en høy risiko for tilbakefall. Og her snakket vi med professor Steven Johnson, vi skal høre litt senere i dag i denne podcasten, hva han sier om den studien. Og så må vi ikke glemme ALICE-studien, som en norsk studie som fikk behørig oppmerksomhet der borte. Den ble presentert av Andreas Røssevold, som førsteforfatter, og han var sammen med Jo Amund Kyte, som den som studiens
leder, kan vi si, og de brukte da, bruker da en immunstimulerende cellegift for å aktivere immunterapien. For denne type kreft virker immunterapi ganske dårlig på hvis man gir det som monoterapi, men hvis, hvis det kommer inn med en cellegift, så kan du si så gjør du kreften varm, og da kommer immunterapien til sin rett. Og det var veldig spennende, så det var en god studie. Det høres ut som det mye å diskutere videre her. Hans, rett før avslutningen av kongressen så intervjuet jo du og Helfdok de to sentrale skikkelsene i det norske kreftmiljøet. Mm. Professor og overlege Bjørn Naume fra Oslo Universitetssykehus og Hans Petter Eikedal fra Haukeland. Mm. Vi skal nå høre hva de trakk frem som de viktigste nyhetene fra kongressen, og vi starter med Hans Petter Eikedal. Professor Hans Petter Eikedal, San Antonio Breast Cancer Symposium nærmer seg avslutningen. Hva det viktigste du tar med deg hjem til Norge? Jeg tar med meg først og fremst det at nå samles vi igjen på store konferanser der vi treffer fagmiljøet og der vi får diskutert de store nyhetene og får også diskutert hvordan vi skal sette nye funn inn i en kontekst og hva vi skal ta med oss hjem til våre pasienter hjemme. Og hva var de viktigste studiene som du la merke til her i San Antonio? Det store tingene er jo dette som dreier seg om antistoffkonjugater, altså kombinasjoner av antistoff som er påhektet ulike typer av cellegift. Og det er særlig dataen som går på trastuzumab deruxtecan og sacituzumab govitecan viser veldig gode og lovende data. Da. Og det er jo også det er studier primært på brystkreft med spredning, ikke sant? Det er det, og det er jo så langt har det vært i hovedsak behandlinger som har kommet inn på trippel negativ brystkreft. Det har vært det i løpet av de siste årene kommet flere nye, mer målrettede behandlinger på en pasientgruppe der vi før ikke hadde noe annet enn cellegift. Så har det jo også på HER2-rettet behandling, på HER2-positiv sykdom, blitt fantastiske resultater med trastuzumab deruxtecan. Men så er det jo også det at det nå begynner å komme, at det, denne typen av behandling med antistoffkonjugatene også har en rolle på hormonfølsom brystkreft. Det er de som har HER2-low sykdom, og der en også ser den behandlingen rettet mot TROP2 med sacituzumab også kan ha en effekt i den pasientgruppen. Du nevnte trastuzumab deruxtecan, der ble det lagt frem flere studier både innenfor BREAST-03 og BREAST-02. Vil du si noen ord om de? Ja, altså den ene studien var jo en behandling i, kan du si, tredje linje eller senere for pasienter som har HER2-positiv sykdom. Og der man har visst lenge, basert på en tidlig studie, som var en enarmet studie, at denne behandlingen med trastuzumab deruxtecan var effektiv. Men nå var det da gjort en randomisert fase 3-studie, som viser fantastisk mye bedre effekt av denne behandlingen enn det du har av en, kan du si, en hvilken som helst annen behandling som legen måtte velge. Så er det jo også da kommet mer modne overlevelsesdata på trastuzumab deruxtecan i andre linje, og som var jo grunnlaget for den godkjennelsen som er kommet for dette for Enhertu i Norge. Og der en da ser at det her er en fantastisk overlevelsesgevinst av den behandlingen også i andre linje. Hva vil du si at det legemiddelet har å si for behandlingen av denne pasientgruppen? Nej, det har jo mens det för kan man säga si, 20 år sedan så var ju patienter som hade här to positiv bröstcancer gärna de som hade den dåligaste prognosen, så är det nu när man ser på stora datasätt så ser man att den patientgruppen är de som kanske lever längst med sjukdomen, så det att man får ännu bättre behandling där betyder att de här patienterna kan ha ännu längre levetid. Det är den ena sidan av det. Det andra är ju det att när du har medikamenter som är så effektiva i metastatisk situation, så är ju det nästa då är ju att se på det vid tidig bröstcancer för att se på både behandlingen neoadjuvant för att skrumpa ner svulstarna för operation och det att bruka det i en adjuvant setting efter operation för att öka sannolikheten för kuration. Ja, det var Hans Petter Eikedal, en ledande bröstcancerlege i Norge. Så går vi videre til professor Bjørn Naume fra OUS.
han kaller disse antistoff-legemiddelkonjugatene for en, godt sagt, vil jeg si, en moderne måte å gi cellegift på. Så han sier at dette kommer til å revolusjonere behandlingen, ikke bare gjennom en HER2, men også alle de andre antistoff-legemiddelkonjugatene som nå på vei. Slik at det blir en veldig, veldig spennende tid nå fremover for å se hvordan disse studiene, både på progresjonsfri overlevelse og totaloverlevelse, hvordan de slår inn i nyere studier. Så la oss høre på hva Bjørn Naume sier. Men jeg vil først og fremst kanskje fremheve den store, de fremskrittene som har kommet på antistoff-cellegift-kombinasjoner, altså hvor man binder cellegift til antistoff, og som da gir spesielt gode effekter. Og vi har jo allerede et medikament som vi har fått mulighet for å bruke i Norge, og det har vi jo også sett veldig mye gode nye data på her, som bare understreker viktigheten av dette medikamentet, men også andre som av samme type. Så den delen av kreftbehandlingene, som, eller den delen av kreftbehandlingen som dette representerer, den kommer nok til å bli ganske stor etter hvert og er spennende. Vil du kalle dette for nærmest en revolusjon? For de data som vi har sett her denne uken, de er jo ganske oppsiktsvekkende. Nå kom det overlevelsestall også på trastuzumab deruxtecan. Ja. Det gjorde det, og det har vi for så vidt sett noe av før, men det har blitt forsterket, som du sier. Og ja, det er jo en revolusjon, og jeg tror at vi vil se at dette er en moderne måte å gi cellegift på. Og så kan man si at vi ikke vet alt om det heller ennå, og hvilken grad man får utvikling av motstandsdyktighet og andre ting, men dette er et virkelig spennende nytt område. Ja. Det er, som du var inne på, mange slike legemidler under utvikling. Hvor er det vi kommer til å se den største helsegevinsten og behandlingsgevinsten, tror du, på denne type legemidler? Ja, altså, hvis du tenker brystkreft, så vil det være nok på denne gruppe som heter trippelnegativ. Der er det også nye medikamenter som kommer og vil være en viktig tilleggseffekt som vi ikke har i dag for denne gruppen, som har en mer, hvis de får tilbakefall, har en mer aggressiv sykdom. Men det er jo forsterkninger også på hormonfølsomme brystkreft, som er, vi venter på, altså data har jo kommet på det, og som vi også har vært diskutert her borte veldig mye. Da har vi hørt på kommentarene fra Bjørn Naume. Hans, du spurte også Eikesdal om han kunne se litt inn i krystallkula og fortelle litt om hva vi kan vente oss av nye behandlinger med antistoffkonjugater. La oss se hva han svarte. Hva tror du veien videre innenfor disse antistoff-legemiddelkonjugatene? Som du sier, det har jo tatt kanskje frontsetet her på konferansen. Ja, så det er jo, jeg holder på å si, det er bare fantasien som setter grenser for hva du kan hekte på et sånt antistoff. Så jeg tror det vil komme en rekke nye medikamenter som er hengt på de antistoffene, både HER2 og TROP2, og også andre målmolekyler. Og at vi der vil få et mye større spekter av behandlinger som vi kan bruke for ulike pasientgrupper i fremtiden. Når tror du denne type legemiddel vil fortrenge trenge inn i førstelinjen? Det tror jeg vil komme ganske så raskt, for det at vi ser jo det at hvis vi kan utsette tiden før en starter opp med vanlig cellegiftbehandling, så vil vi kunne ha bedre livskvalitet hos pasientene, mindre problem med alvorlige komplikasjoner, selv om det skal sies at de antistoffkonjugatene gir jo også bivirkninger. De har også potensielt alvorlige komplikasjoner, så vi må lære oss å bruke medikamentene, og man må være årvåkne, særlig nå i den første tiden, hvor vi ikke er så godt kjent ennå. Da fikk vi siste kommentar fra Eikesdal der. Vi avslutter gjennomgangen av legemiddelkonjugater med intervju Hans, du og Halvtok gjorde med professor Sarah A. Hurwitz. For de som ikke vet, så er hun førsteforfatter av fase 3-studien Destiny Breast 03. Og hun presenterte jo data for totaloverlevelse, der en HER2 ble sammenlignet
head-to-head med et annet legemiddelkonjugat som heter Kadcyla. Fortell litt om det. Ja, denne Destiny Breast 03-studien, altså, den var, vil jeg si, konferansens klare høydepunkt rent nyhetsmessig. Salen, den store konferansesalen hvor som hun presenterte var fullstappet, der satte flere tusen kolleger av henne, og hun fikk, vil jeg si, behørig og fortjent applaus for disse, for her presenterer hun altså overlevelsesdata, ikke bare progresjonsfrie data, men også noe overlevelsesdata, for det, for en hertug som hun kaller i dette intervjuet for TDXD, altså Trastuzumab deruxtecan, er det forkortet til, og hun forteller at risikoen for kvinner som var da i behandlingsarmen og som fikk en hertug, de fikk en redusert risiko for død med 36%, sammenlignet med de som fikk Kadcyla, som du helt riktig sier, også er et antistoff-legemiddelkonjugat, men da ikke så effektivt. Og det som er, hun sier jo i dette intervjuet, at hun forklarer i dette intervjuet, for jeg spør henne, hva er årsaken til at egentlig to ganske like legemidler har så ulik effekt? Og det er det, hun sier jo blant annet at Kadcyla har færre molekyler av cellegift hektet på seg, mens en hertug har 8 versus 4, altså da. Så veldig, veldig spennende. Og jeg kan jo kanskje legge til, for dette er jo også, har jo vært et politisk sprengstoff i Norge, dette legemiddelet, en hertug. Det ble jo først, beslutningsforum sa jo først nei til dette, så på tampen av fjoråret, så gjennom et hastevedtak, så innfører de en hertug, slik at det tar plassen nå fra Kadcyla som andrelinje behandling i Norge. Så hun sier jo, Sarah Harris også, at dette tror hun kommer til å bli den nye behandlingsstandarden for HER2-positiv metastatisk brystkreft, og det sier jo også de norske legene vi snakket med der borte. Men la oss høre på intervjuet med henne. Dr. Sarah Harris, thank you for being with us. You said in your presentation that Enhertu, compared to Kadcyla, has remarkable overall survival benefits. Can you elaborate on that? Absolutely. When we first presented the progression-free survival data about a year ago, the overall survival data was not yet mature. There were not enough events. The Kaplan-Meier curves did look a little bit different in favor of T-DXd, but not enough events. This year, we had enough events accumulate. There are 169 patients in the overall study who had had an overall survival event. And when you look at the median overall survival for the two treatment arms, they were not yet met. So more than 50% of patients in each arm was still alive at the time of reporting. However, if you look at the curves and the difference between the curves, there is a significant difference between the curves in favor of T-DXd. The hazard ratio is 0.64 and a highly statistically significant p-value that met our threshold for significance, indicating that T-DXd is associated with a significantly improved overall survival. Why do you think that Enhertu is so much more effective coming to progressive-free survival and now also overall survival than Kadcyla? Yeah, it's really interesting. You know, Kadcyla was our first antibody drug conjugate that sort of held the second place for about a decade. And it was really novel therapy to show we could target chemo to the HER2 overexpressing cells. T-DXd is this next generation molecule that has a different mechanism of action in its payload. It's targeting a different part of the tumor cell, topoisomerase 1. Moreover, there's more molecules of chemotherapy attached to each antibody. 7 to 8 per antibody is the DAR, or drug antibody ratio, for T-DXd, whereas with T-DM1, it's around 3.5. Moreover, the payload is membrane permeable. So once it's released within the cancer cell, it's able to leave that cancer cell and kill neighboring cancer cells that may have lower expression of HER2. So all of these factors may relate to the improved efficacy we're seeing. So here at the San Antonio Breast Cancer Conference, there is also a meeting where we are going to discuss the future ADCs.
Of course, Enhertu is quite a young drug, but what do you think lies ahead of us? Well, I think T-DXd is not the only molecule utilizing this deruxtecan payload. We now have Dato-DXd. We have a patritumab-based antibody drug conjugate. So these are ADCs targeting different antigens on the cell, TROP2 or HER3. We also have other companies, for example, trastuzumab duocarmazine has had phase 3 data from the TULIP trial showing benefit with this drug. I think the trick is going to be the more bystander effect you get, the more off-target benefit you get, the more off-target toxicity. So we have to be careful with things like ocular toxicity and interstitial lung disease, et cetera, and balance that toxicity against the efficacy benefits that we're seeing. Breast cancer, when it metastasizes, it can also spread to the brain. Are there certain ADCs that will be especially beneficial for these patients? That remains to be seen. T-DM1, interestingly, has shown some activity in patients with brain metastases. Very interestingly, T-DXd is showing some really interesting activity in intracranial disease. The DESTINY-Breast03 trial, we reported an intracranial objective response rate of around 64% with T-DXd in patients with stable baseline brain metastases. The Tuxedo study of T-DXd, the DEBRA study of T-DXd, these are all reporting very interesting responses in the brain. So our assumption that bulky ADCs can't cross the blood-brain barrier is really being sort of tossed on its head now, and we're trying to understand how these drugs are passing through the blood-brain barrier and actively treating brain mets there, but indeed they are. Very fascinating future. Dr. Hurwitz, thank you for being with us. Thank you so much. Da har vi hørt fra Sarah Hurwitz der altså, Hans. Under SABCS så ble det også presentert en studie med CDK4-6-hemmeren Verzenio i kombinasjon med endokrin behandling gitt adjuvant, det vil si da etter operasjon, som reduserer risikoen for tilbakefall for kvinner med høyrisiko brystkreft. Fortell litt om det, Hans. Ja, det stemmer. Verzenio er i kombinasjon med endokrin behandling. Det jo godkjent i EU, og det og dermed også i Norge, som adjuvant behandling. Så den har fått markedsføringstillatelse, men det gjenstår jo som alle andre sykehuslegemidler og få en godkjenning i beslutningsforum for å få refusjon, det vil si for at den skal finansieres. Så vi regner jo med at beslutningsforum kommer til å ta denne vedtaket opp kanskje allerede i mars-april, i hvert fall før sommeren, så det blir veldig spennende for å se hvordan adjuvantbehandling, hvordan beslutningsforum vurderer hvordan adjuvantbehandling av høyrisiko- og brystkreftpasienter i tidlig fase, hvordan det skal passes inn, eller om det skal passes inn i norsk behandlingsstandard. Så det gjør jo denne studien spesielt interessant. Dataene fra Monarchy-studien den viste jo at man ved å legge Verzenio til tradisjonell endokrinterapi reduserte risiko for tilbakefall, utvikling av ny kreft eller død med 33% sammenlignet med antihormonbehandling alene. Og du, Hans og Helftok, intervjuet jo førsteforfatteren av studien, professor Steven Johnston. La oss se hva han sier om disse resultatene. Professor Steven Johnston, you have just presented the 4-year efficacy data from the phase 3 Monarch E study. Can you walk us through the study design and the results of the study? Sure. So this was an adjuvant study looking at the benefit of CDK4/6 inhibitor, and we chose a particularly high risk population with node positive, hormone positive, HER2 negative disease. And these patients had either 4 or more involved lymph nodes, or if 1 to 3 nodes, a large tumor, more than 5 centimeters, or a grade 3 disease. So we know that these patients, despite standard of care and 95% had received chemotherapy, carry up to a 30% risk of the cancer still coming back.
So what the trial is showing is that the addition of the CDK4/6 inhibitor reduces that risk of recurrence by 33%, and that the curves start to separate early. And the new data that I've shown has shown that the curves continue to separate even beyond completion of the 2 years of the abemaciclib treatment. So this is really clinically meaningful and important for this group of patients. You also said that the OS data was not mature yet. What does that mean? So this was a pre-planned interim analysis because there have only been 330 deaths. That's less than 6% of the population of the study. So at this point, we're not going to really see a significant impact on overall survival for a number of few years, because patients with hormone-positive breast cancer, even if they do relapse, have quite a number of years to live with ongoing treatments. What we were able to demonstrate is that there are half as many patients with metastatic disease if they've received abemaciclib compared to those who are not. And numerically, we're already starting to see fewer deaths related to breast cancer for those treated with abemaciclib compared to the just endocrine therapy alone. So the overall survival data will mature over time. Abemaciclib is reimbursed in in UK and also in the process of being reimbursed in a lot of other European countries. What do you think this last result will mean for the reimbursement issue? So I think there are some European countries where, despite the approval, reimbursement hasn't come yet. And I think it will provide reassurance to those individual countries that this treatment effect is real, that it persists, that it appears to increase as time goes on. So it's what we call a carryover effect. And I think give confidence that this is a high-risk patient population who derive benefit from the drug, and therefore it's clinically indicated. So your conclusion is that this data is clinically meaningful and has a clear benefit for the patients? Correct, exactly. And therefore, it is approved in many countries around the world on the basis of that. And this new data just reinforces the fact that it's an effective treatment. Professor Steven Johnson, thank you very much for being with us. Og professor Bjørn Aume, som vi snakket med, hadde også, Lars, latt merke til denne studien, og synes dette veldig, veldig gode og interessante data. La oss høre hva han sier. Ja, av en sånn direkte for behandling av brystkreftpasienter i Norge, så det jo det at vi har sterke data nå på det medikamentet som heter abemaciclib, som da et CDK4-6-hemmer som kan benyttes i adjuvant, og som nå har forsterket de dataene vi har sett tidligere, slik at vi nå må jo virkelig gå gjennom dette ordentlig i vår nasjonale gruppe, og det har vi jo tenkt å gjøre etter dette møtet, for vi ventet jo at det skulle komme noe om dette. For dette legemiddelet jo til vurdering i beslutningsforum, det vil si at legemiddelverket holder på med metodevurdering. Steven Johnson, som vi snakket med, han mente at disse fireårsdataene nå, de bekrefter at dette et effektivt legemiddel over tid, altså lenge etter at man har avsluttet selve behandlingen. Ja, for det har jo vært andre av disse CDK4-6-hemmerne hvor de ikke har sett den effekten, og da har vi jo ventet, for vi kunne jo tenke seg at denne effekten var overgående, og dermed også man mistet effekten etter hvert som tiden gikk. Det ser det absolutt ikke ut som, og det en forsterkning som opp til ganske mange prosent, som forskjell i hvordan hyppigheten av tilbakefall. Og det noe som vi ikke hadde forventet på dette tidspunktet, dersom det ikke var en mer varig effekt. Men dette noe dere i Norsk brystkreftgruppe vil ta opp når dere kommer hjem? Ja, det vil vi. Ja, vi jobber jo med dette sånn halvtårlig, men vi også jo avhengig av, for å si det sånn, ikke for hva vi beslutter, men hva vi kan få tilgang til, så det jo avhengig også av beslutningsforum og nye metoders arbeid. Og vi spurte jo også professor Hans-Petter Eikesdal om denne studien. Han er litt mer reservert til å innføre denne behandlingen i norsk behandlingspraksis. Han kaller dette for en forsikret, i dette intervjuet, en forsikretsskyld behandling. For han sier at dette jo, og det har han jo rett i, dette jo pasienter som har fått operasjon. De erklært friske. Man finner ikke restsykdom hos disse jentene, så de har ikke gjenværende sykdom. Og han veldig opptatt, som vi hører i dette intervjuet,
av de bivirkningene som behandling med dette legemiddelet, CDK4-6-hemmeren, kan gi, og tro at det kan kanskje bli litt krevende for pasienten å fullføre behandling. Nå må jeg bare ile til å si at studien viste et veldig lite frafall. Jeg tror det var 16% av kvinner som trakk seg ut av studien, blant annet på grunn av bivirkninger. Men la oss nå høre hva Eikesdal sier. Bruken av CDK4-6-hemmere har etablert seg. Det er den viktigste, kan vi si, førstelinjesbehandlingen for hormonfølsom metastatisk brystkreft. Så er det jo diskusjonen da på hvilken av de ulike CDK4-6-hemmerne som er mest effektiv. Er det forskjeller mellom de, eller er de forskjellene i overlevelsesdata mer tilfeldigheter? Derom diskuteres det. Og det var jo for eksempel nå på dette møtet da presentert data på abemaciclib, brukt adjuvant, altså etter operasjon for brystkreft, og der en da så med mer modne overlevelsesdata at det er en behandling som også vil kunne ha en rolle ved tidlig brystkreft i en høyrisikosituasjon. Og som er jo noe som ligger til vurdering i Norge. Problemene med en sånn type behandling er jo det at den gir bivirkninger. Du skal gi det til en pasientgruppe som er, i utgangspunktet er frisk. Vi har ikke noen indikasjoner på at de har gjenværende sykdom, så det er en slags forsikkerhetsskyldbehandling. Og hvis det da gir en del bivirkninger, sånn som abemaciclib, som gir en del diaré, så er det noe med, vil du klare å få pasientene til å bruke dette? Og er det risiko forbundet med å bruke det? Nå ligger det som sagt, eller som du sier, til vurdering i beslutningsforum. Er studiene så gode at det er relevant å ta inn i pasientbehandlingen, mener du? Jeg mener at vi skal avvente, kan du si, mer modne data. Dette er en type av brystkreft der en får tilbakefall av sykdommen hvis en får det. Etter mange år, sånn at det å ha en lang nok oppfølgingstid er viktig for å se at det faktisk, hva dette betyr, hvor mange menneskeliven vil spare med dette. For det er en behandling med bivirkninger, med komplikasjoner, og som har da sånn sett en kostnad med tanke på helsetilstanden for de pasientene. Og da er det viktig at vi vet sikkert at dette er en behandling som vil forbedre, ikke bare residivfri overlevelse, men også totaloverlevelse. I tillegg til de store internasjonale nyhetene hans, så var det også flere norske studier som ble presentert på SABSS i San Antonio i desember. Bergensmiljøet la jo blant annet frem en studie på PARP-hemmere. Men det var vel den norske studien ALICE som fikk størst oppmerksomhet, slik du opplevde det. Mm. Denne studien presenterte jo data på en ny og lovende behandling for pasienter med trippel negativ brystkreft. Kan ikke du fortelle litt om det? Ja, det stemmer det, Lars. Altså, dette er jo forskere på Rikshospitalet som har gjort, og den som er førsteforfatter av den studien som ble presentert, det er Andreas Røssevold, og studielederen er overlege Jo Amund Kyte. Det de har gjort i denne ALICE-studien, som er ganske banebrytende, det er at de har testet ut behandling på jenter som har det som kalles trippelnegativ brystkreft med spredning, altså en sykdom som det i dag finnes lite behandling til, og prognosen er dessverre veldig, veldig dårlig. De har når denne sykdommen diagnostiseres, så har de bare en median overlevelsestid på cirka ett år, så det er veldig kort tid. Og dagens behandlingsalternativer er som sagt begrenset, og det er behov for å finne nye behandlingsmetoder. Og det som da ALICE-studien har gjort, det kan være en slik ny behandlingsmulighet. For det de har gjort da, som jeg var inne på i starten, de har klart ved å gi en type cellegift, en moderne cellegift, så har de klart å aktivere effekten av en veldig kjent og velbrukt immunsjekkpunkthemmer som heter Tecentriq, laget av Roche, som gjør at plutselig så får denne immunterapien den effekten den skal ha. Det vil si at den gjør at immunforsvaret, pasientens eget immunforsvar, klarer å finne og angripe kreften. Og prognosene øker. Dette er en fase 2-studie, så det er jo et stykke igjen før man kan si at dette er en behandling som
kan innføres. Så det må gjennomføres mest sannsynlig en fase 3-studie med flere pasienter for å gjøre det. Men hvis jeg snakket med de to legene, og vi snakket også litt om hvordan dette legemiddelet kan, eller denne legemiddelbehandling, kombinasjonsbehandling, kan bli innført ikke bare i Norge, men også bli en mulighet for pasienter over hele verden. Så la oss høre litt på hva de sier. Vi i San Antonio, Texas. Her pågår nå verdens største brystkreftkongress. 8000 leger og forskere har tatt veien hit for å bli oppdatert på de siste gjennombruddene innen brystkreftforskning. En av studiene som vekker oppsikt her den norske ALICE-studien, som i dag også publisert i det anerkjente tidsskriftet Nature Medicine. Forskere på Radiumhospitalet prøver her ut en ny behandling på pasienter som har trippel negativ brystkreft med spredning. Den gir pasientene lengre tid før kreften kommer tilbake. Jeg snakket med førsteforfatter av studien Andreas Røssevold og Jo Amund Kyhte, som leder studien. Aller først må jeg jo få gratulere dere to og til også alle de forskerne både i Norge og Danmark som har vært med og laget denne ALICE-studien. Da må jeg bare spørre dere, kan dere forklare hvorfor Nature nå publiserer denne studien? Det jo et veldig anerkjent tidsskrift, og det trangt i døra. Det nok fordi at dette arbeidet fokuserer på å gjøre noe som viktig, men vanskelig, og som man derfor sjelden egentlig går i gang med, og som å prøve å flytte pasienter fra å være non-responder til å bli respondere. Så at det går videre fra det å velge ut hvilke pasienter som har effekten av en behandling, ved at vi da lager en ny behandlingskombinasjon, hvor vi forsøker å gjøre pasienter som ikke responderer på immunterapi til respondere. Og studien gir et signal om at det har fungert, og da blir det viktig. For dette var jo en studie hvor dere gjør en utradisjonell metode. Dere gjennomfører det som man kanskje på godt norsk kan kalle en dobbel aktivering av immunforsvaret. Stemmer. Vi har valgt ut en kombinasjon av cellegift, som vi tenker i seg selv skal gi en immunaktivering i svulsten, og kombinert det med immunterapi, som på en måte slår av en bremsemekanisme i den samme immunresponsen. Og hva ble resultatet i studien? Kan dere si hvor mye lengre pasientene lever med denne dobbeltbehandlingen? Det vi brukte som målmetode da, en såkalt hazard ratio, som vil si risikoen for å få videre vekst av sykdommen til enhver tid. Og den hazard ratioen, den var da på 0,57, som vil si da at til enhver tid så var det da omkring dobbelt så mange i kontrollgruppen som hadde fått vekst av sykdommen sin, som det var i den gruppen som hadde fått kombinasjonen med immunterapi. Og så var det slik at kanskje det mest interessante var at vi fikk det man kaller en hale på kurven, altså at alle de som da hadde en særlig langvarig respons, de tilhørte immunterapigruppen. Og det noe man har sett i immunterapi i andre kreftformer, at immunterapi ofte ikke nødvendigvis har så høye responsrater, altså at dessverre er det mange pasienter som ikke får respons, men at responsene kan være langvarige og med god livskvalitet. Og det var det vi så her egentlig også, både med responsvarigheten og livskvaliteten. Relativt liten gruppe pasienter som fikk den langvarige responsen, det var 15%, men likevel da 0% i kontrollgruppen. Det jo gjennomført studier også som godkjent i beslutningsforum innenfor trippel negativ bryste, hvor man har brukt immunterapi, også denne immunterapi dere har brukt, atezolizumab, og kjemoterapi, men dere valgte en litt utradisjonal kjemoterapi, som faktisk da også ga de som har et lavt PD-L1-uttrykk også betydelig effekt. Ja, stemmer. Vi ser jo på PD-L1 som et uttrykk for at i utgangspunktet er en immunrespons i en svulst, mens vi valgte en cellegift kombinasjon som kan indusere, eller vi tenkte kunne indusere en immunrespons også hos de som ikke hadde en fra før. Og resultatene våre tyder vel egentlig på at det fikk vi til. Var dette et lykketreff, eller var dette kalkulert? Nei, det var kalkulert. Man vet jo aldri om noe vil fungere før du gjør det et menneske. Men det har vært mye god forskning i dyremodeller på at noen type cellegift bruker immunsystemet som en usynlig hjelpende hånd og mobiliserer en immunrespons. Det litt sånn kontraintuitivt, for alle vet at
immunsystemet skades av en cellgift. Men det som har vist seg altså at noen typer cellgift, blant annet antracykliner som vi bruker her, kan mobilisere en immunrespons. Og det andre, det var at vi også hadde en kombinasjon der med noe som heter cyklofosfamid, som virker mot regulatoriske T-celler. Og så der kom vi egentlig inn på et tredje element i konseptet. Det altså slik at vi trykket på to gasspedaler, kan du se. Eller en gasspedal egentlig, antracyklinene. Og så tok vi bort da også disse regulatoriske T-cellene i tillegg til å blokkere PD-L1. Og da kan man jo se det sånn at en svulst som unnslipper noe av dette her, kanskje nettopp bruker de andre mekanismene. Og da er det ofte lurt å blokkere mye samtidig. Så her klarte de altså å gjøre svulst som normalt ikke vil respondere på immunterapi. Den gjorde den responsiv. Nå er disse cellgiftene som du, eller cellgiftene bruker, den har jo, er jo kjent for å være litt mer toksisk enn annen cellgift. Er ikke det riktig? Nei, ikke egentlig. Den cellgiften vi gir her, den tolereres ganske godt i forhold til mange andre alternativer. Men det er klart at alle cellgifter har jo bivirkninger, og disse her har også bivirkninger. Så er det slik at antracykliner som vi ønsker å bruke, de kan bare brukes i begrenset tid, egentlig ganske kort tid, på grunn av hjertetoksisitet, hjerteskade. Men da er det slik at denne formen for antracyklin som vi brukte her, pegylert liposomal doxorubicin, den kan gis lenger, også i forhold til hjertet, og man kan gi den uten å få bruk for kortison. Og det er også viktig, tenkte vi, når vi skal gi immunterapi, og ikke da samtidig måtte inn med kortisonpreparater. Nå er dette en forskerinitiert studie, dere som tok initiativ til dette, og det er en fase 2-studie. Det er jo normalt ikke nok for å søke om noen godkjenninger i EMA. Hva er veien videre nå? Det er jo helt riktig at denne studien var ikke designet som en såkalt registreringsstudie. Så veien videre vil være nå å se om det er mulig å få til en registreringsstudie, altså en fullskala fase 3-studie, som er beregnet nettopp på det. Og da vil jo hensikten være å se om man kan få bekreftet at den effekten vi har sett i denne randomiserte, den relativt lille randomiserte studien, som Alice er, om den kan bekreftes i en stor fase 3-studie. Og i så fall så vil det jo kunne bli en standardbehandling. En fase 3-studie koster veldig mange penger, kanskje opp mot en milliard og over det. Hvordan skal dette finansieres? Vi vil jo da være i kontakt med legemiddelfirmaene som produserer de aktuelle medikamentene, og ha møter med dem også under denne konferansen. Og så er det jo da, finnes det også akademisk nettverk, som vi allerede også er i kontakt med rundt dette. Så får vi se hva som er mulig å få til. Kan jeg spørre, hva er responsen hos legemiddelfirmaene? For denne kongressen er jo verdens største, som vi har vært inne på. Her er alt som kan krype og gå av legemiddelfirmaer. Det får vi se, for nå har vi ikke hatt de møtene enda, men om noen dager så vet vi kanskje mer. Men det jeg kan si er at den foreløpige responsen på mail og i forbindelse med å skulle diskutere dette har vært veldig positiv. Så de har oppfattet det som interessant, helt klart. Da ønsker vi lykke til dere begge to, og gratulerer med resultatet, både fremleggelsen her og i Nature Medicine. Hans, dette var jo en konferanse der det faktisk var masse norske brystkreftleger til stede. Hvorfor tror du det var slik? Ja, Lars, det var cirka drøye 20 norske forskere og klinikere til stede på denne brystkreftkonferansen, og det er nok flere grunner til det. En av grunnene er jo at dette var en konferanse som det var stor oppmerksomhet rundt før. Altså, man visste at det skulle komme mange viktige studier, og de norske legene, det norske medisinske miljøet er jo langt fremme i internasjonale sammenheng. Og det som både Bjørn Naume og Hans-Petter Eikestad og andre leger vi snakker med sier, det er at jo, de får med seg dataen og studiene når de sitter hjemme i Norge og leser om dette i etterkant eller ser det online, men det er noe helt annet å få dette inn direkte i de store salene som gjør at du også kan snakke med dine internasjonale og nasjonale kolleger og ikke minst drøfte hvordan kan dette over tid innføres også i Norge, og er dette en relevant behandling for Norge? Så det er liksom det som jeg tror er det viktigste grunnen til at det var et ganske stort miljø av norske leger der borte. Og jeg spurte jo Hans-Petter Eikestad nettopp om dette spørsmålet, så jeg tror vi rett og slett avslutter denne
podcasten for å oppsummere SABCS med å gi ordet til slutt til Hans-Petter Eikstad, som sier noe ord om dette. Var dette en god konferanse sett med, også med norske øyne? Jeg synes det. Jeg synes det har vært det er viktig, det har vært mange, eller ikke mange, men det har vært en god del norske som har vært her. Det tror jeg veldig positivt for både fagmiljøet I Norge og for pasientene hjemme, at den tar med seg oppdatert kunnskap. Det har også vært presentert spennende resultater fra norske studier, både fra vår forskningsgruppe på bruk av PARP-hemmere, og det har vært presentert spennende data fra sånn som Oslo-miljøet med Alice-studien. Så det at vi her og viser oss frem, det jo viktig med tanke på samarbeidspartnere, med tanke på å få tilbakemeldinger, diskusjon på våre egne data. Så jeg synes det har vært et godt møte.